Ja, det var kjellemelodien vår. Og da vet vi at nå er vi på lufta igjen med nok et program angående dette med tabernaklet i dag. Vi følger i fotsporene, og vi skal bevege oss ifra Abraham til Jesus. Arild Soltvedt er med oss også i dag, og han skal være med og lose oss igjennom dette. Og jeg håper at du skal få nytte av det. I dag skal vi spesielt tale om tabernakles forgård, og vi skal se litt på hele generelt tabernaklet. Og du skal få lov til å være med og se hvordan Jesus, på en underbar og velsignet måte, er tabernakles hovedperson, og alt sammen dreier seg om han ifra begynnelsen til enden. Ja, før vi nå skal begynne oss i gang med å samtale litt om tabernaklet, så vil jeg bare henvise til Bibels første ord, der vi kan lese: i begynnelsen skapte Gud himmel og jord. Det vil jo si at det var Gud som var arkitekten bak alt som er skapt. Men når vi snakker om tabernaklet, så var jo han også arkitekten der. Ja, det er helt sant, fordi at Gud sa til Moses: gjør etter det bildet jeg viste deg på fjellet. Så det ser ut til at det himmelske tabernaklet, det er modellen for også det jordiske. Og derfor så er det veldig interessant å se forsoningen, frelsesverket, som fremstår som veldig klart og tydelig i tabernaklet. Ja. Vi skal se på et snitt av tabernaklet her nå. Og da vil jeg gjerne stille et spørsmål her. Dette med veien frem til Guds herlighet. For det var jo snakk om en vei å gå for den enkelte jøde som skulle bære frem sitt offer. Ja, du vet, veien frem til Gud, det går igjennom tabernaklet, som du ser på bildet. Og det går fremover, helt inntil paktens ark. Når vi møter Gud, så begynner Gud alltid innenifra og går utover. Men når vi skal møte Gud, så må vi gå utenifra og innover. Derfor så finner vi i tabernaklet et forheng, og det skal vi snakke litt om i dag. Vi finner brennofferalteret, vi finner tvettekaret, og så innenfor husets vegger så finner vi skuebrødsbordet, lysestaken, røkofferalteret og paktens ark. Vi finner alt sammen, det er 7 gjenstander, fullkommenhetens tall, og det finner vi gjennom dette. Og alle disse 7 gjenstandene skal vi gå gjennom, for alt sammen symboliserer Kristus og menigheten. Vi skal snakke litt om selve forhenget rundt tabernaklet. Kanskje du kan vise oss det, Torstein, på modellen som vi har her. Det hvite forhenget der, og inngangspartiet da. Hvis du ser modellen som vi har rundt der nå, så ser du at vi har en modell av slik som det var ute i ørkenen. Når Israels barn leiret seg rundt omkring dette, så lå det i midten og passet på dem på en veldig flott måte. Vi ser, hvis vi kan ta fra porten, så ser vi har en inngangsport. Og så har vi gjerdet rundt det hele. Selve inngangen, forgården, den var på 100 ganger 100 ganger 50 meter. Og porten, den var egentlig på 3 ganger 15. Og vi skal se litt på hvorledes egentlig dette virker. Og hvordan vi som mennesker møter Jesus igjennom dette. Sånn som foregående, så vi ser det fine hvite linje der, det er hengt opp på stolper. Og det er faktisk 60 sådanne stolper. Hva skal vi kunne si om det? Du vet, 60, 6-tallet er også et mennesketall. Og du vet, Jesus, han var menneskesønn, også gudesønn. Og derfor symboliserer stolpene, de symboliserer Kristus på en skjønn måte. Vi har sølvet, og vi har kobberet, og vi har akasietreet. Dette forteller om Jesu fornedrelse, Jesu menneske, men også Jesu forsoning. Så alt sammen så forteller om Jesus på alle mulige måter, også når det gjelder stolpen. Og det fine hvite linet, hva skal vi si, det symboliserer?
Det finner du igjen i gamle Nytestamentet som de helliges rettferdige gjerninger. Det er Guds rettferdige gjerning, det hvite lin, altså renheten. Og det var bare ett eneste menneske på jorden som har vandret på denne støvfulle ørkenvandringen, eller ørkenveien. Det var bare en som var ren, og det var Jesus. Men når vi kommer på innsiden av det rene, fine linet, så får også vi den renheten. Men den er ikke av oss selv. Den får vi i kraft av det som skjer på innsiden av dette her. Du kan jo si sånn med andre ord at når du ser denne modellen og dette fine hvite linet, at alt som foregår innenfor det rommet, eller ja, innenfor det rommet, det måtte være hellig og rent. Det var ikke plass til noe urenhet der. Ikke det hele tatt. Det finnes ikke noe urent hos Gud. Alt det Gud holdt på med, og derfor leser vi i Gamle Testamentet at de skulle rense og rense og rense. Og det hadde noe med renheten å gjøre. For hvis Jesus skulle klare å være vår frelser og ypperste prest av det ypperste slag, og kunne redde oss ifra syndens makt, da måtte det ikke være en fnugg. Det måtte ikke være en tøddel, hverken av noen ting som Gud kunne sette fingeren på, eller også djevelen kunne sette fingeren på anklagen for. Det måtte ikke være noen anklagelse. Derfor måtte alt være rent. Og han var den rene. Jeg vil nevne et skrift til her som står i Hebreabrevet, det 10. kapittel. Der står det: derfor sier han i det han treder inn i verden, offer og gaver vil du ikke ha, men et legeme laget du for meg. Kan vi si det slik at Jesu Kristi og hans legeme var et flyttbart tabernakel når Jesus reiste rundt i Israel på sin tid? Det kan vi godt si. Det er en veldig fin dekning. For hele tabernaklet er et bilde på Jesus. Og han er selve tabernaklet. Hvis du ser litt på selve modellen på tabernaklet, så finner du nemlig at vi kan dele den inn i tre avsnitt. Det første avsnitt vi finner, det er Kristus for oss. Og hvis vi går tilbake til modellen som vi har der, så finner vi Kristus for oss. Det er altså det som vi finner når vi kommer inn her gjennom porten. Kristus er for oss. Går vi inn i forgården, så ser vi med en gang at Kristus er i oss. Da har vi forgården. Da er han ikke lenger foran oss, men da er han i oss. Men går vi inn i helligdommen, som vi er der, så er det Kristus gjennom oss. Og det forteller meg en eneste gang. Det blir dypere og dypere samfunn med Jesus jo nærmere helligdommen her inne vi kommer. Dypere og dypere blir det. Og derfor så har vi portene her. Hvis vi går tilbake der, så ser vi på portene, så har vi portene, så ser vi at det blir smalere og smalere og smalere jo lengre inn vi kommer. Veien er trang og trang og trang. Men han er brei nok for meg og for Jesus. Hvis vi nå ser på inngangen til forgården, vi snakker om de fine linene som går rundt hele tabernaklet, men inngangen der dette forhenget henger på 5 stolper, det har 4 ulike farger. Hva skulle det symbolisere? Ja, hvis vi går på porten, vi kan se litt på porten der, så ser vi at vi har blå, vi har purpurrød, karmosinrød og det fine lin. Det er også med der. Det var ikke bare rød, det er med også i forgården. Og hvis vi ser her med neste gang, så ser vi at det var 15 alen lang. Og så ser vi at det er 3 porter. 3 ganger 5 er 15. Og her har vi hele den guddommelige verden. Faderen, Sønnen og Den hellige ånd. For Bibelen sier, vet du, Jesus sier det sånn, så har Gud elsket. Det var Faderen. At han gav. Men så har Sønnen elsket at han lot seg ofre. Og så har også Den hellige ånd elsket
at han åpenbarer Kristus for oss. Så hele tiden så finner vi igjen de tre enige Gud, guddommen, igjennom også dette. Du sa at åpenbarer Kristus for oss. Kan vi si at de fire evangeliene vi har, de er jo litt ulike fra evangeliet til evangeliet, men innholdet er jo det samme. Budskapet er jo det samme. Har det også noe med de fire ulike fagene å gjøre, tror? Det kan være mulig. Fordi at de fire evangeliene representerer Jesus på fire forskjellige måter. Som kongen av Israel. Som menneskesønnen. Og vi ser at han representeres på forskjellige nivåer hele tiden. Og det gjør han også her. Han viser seg fra forskjellige sider. Og det er det som er så fantastisk med evangeliet. Evangeliet viser seg fra forskjellige sider. Det er samme person hele tiden. Mm. Nå skal vi tenke oss dette med å gå igjennom foregården. Altså inn gjennom det første foregården. Kunne hvem som helst gå inn? Kunne man liksom bare komme tomhent? Eller? Hva skal vi si til det? Alle hadde anledning til å gå inn i den foregården. Alle som vil inn her hadde muligheten. Og hvis vi ser på foregården, så ser vi at det finnes ingen engel med dragets sverd. Det var ingen som stanset deg i foregården. Alle som vil, og ville inn og gjøre forsoning på brennofferaltet, som vi skal se på neste gang, de hadde muligheten å gå inn her med det offeret som de tok med å bære. Du måtte altså ha et offer med hvis du skulle inn i foregården. Du kunne ikke bare gå inn i foregården bare for å se hvordan det så ut der. Du må komme med et ydmykt hjerte, med en innstilling som Gud har behag i. De måtte komme med et offer. Ja. Og de trang ikke komme med et offer som var lik for alle. For Gud er generøs, han vet hvem som er rik og hvem som er fattig også. Men du må komme med et offer. Fordi at når vi møter Jesus, så møter vi Jesus som den offrende. Jesus døde for oss og oppstod for oss. Vi møter han som den som offret seg selv for oss. Og i gamle pakt så måtte de komme med offer, fordi de måtte se fram til det store offeret som skulle komme. Når du og jeg kommer til Jesus i dag, så slipper vi egentlig det. Fordi at vi ser tilbake på offeret som var kommet. Men vi også må komme med et offer, men vi må komme med et offer av oss selv. Et sønderknust hjerte, en sønderknust ånd, et menneske som sier, Gud, forlat meg, tilgi meg mine synder. Et menneske som erkjenner sin synd, får sine synder tilgitt av Gud. Dette er jo et program som bygger på Israels historie. Og Israels historie, det begynner jo faktisk med et påskelam. Ja, det er det som gjør. Utgangen av Egypten, som vi hadde i et program før, forteller oss at de hadde ingen mulighet til å komme ut av Egypten uten at lammet var slaktet. Det var grunnlaget. De prøvde å komme ut av Egypten ved katastrofer, ved froskekatastrofer, ved svermekatastrofer, ved haglkatastrofer, ved vannkatastrofer. Alt prøvdes, men ingenting nyttet. For det er ikke noen katastrofer som egentlig kan frelse oss mennesker. Katastrofer kan gjøre oss ydmyge, de kan gjøre oss bløte, de kan gjøre oss redde, men det frelser oss ikke. Det er bare én som frelser oss, det er lammet. Og derfor så måtte de bruke lammet. Og det er igjen et forbilde på Jesus. Det er bare én som frelser oss mennesker, og det er Jesus. Og derfor så sier Jesus, kom til meg. Alle dere som strever og bærer tunge byrder, og jeg skal gi dere hvilesyn. Og det er det som han sier når vi møter altså foregårdens port. Kom til meg, alle dere som strever. Og så finner vi rødfargen, blodets farge. Blåfargen, kongefargen. Vi finner også at den er kongenes konge, purpurfargen. Vi finner også det hvite lin, renhetens farge. Altså Jesus, han var alt for oss på alle mulige måter. Kom til meg, alle dere som strever og har tunge byrder, og så gir jeg hvile. Hvilen,
ligger at vi kommer på innsiden av tabernaklet. Jesus han sier jo at den som kommer til meg, vil jeg ingen lunde støte ut. Når du ser på det bildet som vi snakker om tabernaklet, så var jo det snakk om jøden som var på vei til tabernaklet, til forgården, som skulle inn med sitt offer. Han måtte altså ha dette offeret liksom som en inngangsbillett for å kunne gå frem til brennofferalteret. Og det er vel kanskje det Jesus mener, at han støter ingen ut. Nei. Hos oss i vår tid så er offeret fullbrakt. Hele tiden så måtte de minnes, mens vi trenger ikke minnes på den måten. Det er fullbrakt. Men hvis du ser på inngangsporten igjen, hvis vi får kamera bort på den, så ser du det er fire stolper som porten hviler på. Fire stolper. En, to, tre, fire. Det forteller oss at frelsen er verdensomfattende. Verden står på fire føtter. Så uansett altså om du kommer fra nord, syd, øst eller øst, spiller ingen rolle. Altså frelsen er lik og tilgjengelig for alle mennesker fra alle verdens fire hjørner. Derfor har vi fire stolper som porten står og hviler på. Vi skal jo ved neste program snakke om brennofferalteret. Men når du er inne på dette med fire, så har de også brennofferet en symbolikk når det gjaldt dette tallet, fire. Ja, hvis vi går inn og ser, vi kan gjerne hoppe over, og så ser vi litt på selve brennofferalteret, så ser vi det også firkanta. Det er altså visse ting i Bibelen. Det er kun to ting i tabernaklet. Det er brennofferalteret, og så er det røkofferalteret, som vi finner helt inne i helligdommen. Det er de to ting som har altså firkantet system. Og det forteller oss at forsoningsverket er tilgjengelig for alle mennesker fra alle fire verdenshjørner. På samme måten som de fire stolpene forteller, på samme måten. Bønnene som røkofferalteret er også et bilde på, har likhet for alle mennesker i alle verdens fire hjørner. De kan be til Gud, alle mennesker. Det er ingen som blir støtet bort ifra Gud. Alle så har vi rett til å be til Gud. Når vi snakker om tabernaklet og den veien som går fra ytterkanten og helt inn i det aller helligste, inn til Guds særlige, så var jo den kroket vei, det var en tung vei å gå. Men nå snakker vi om Jesus Kristus, den veien som han har banet like inn i helligdommen. Det er jo en stor forskjell på disse to. En veldig stor forskjell. Derfor pleier jeg å si det sånn, jeg er så takknemlig at vi lever i nådens tidshusholdning, og ikke i lovens tidshusholdning. Men at det er nåden som vi møter. Og derfor så står det i Hebreerbrevet, der står det at han har reist en nådetrone. Og så anbefaler han oss, innbyr oss til å komme fram til nådetronen. Så sier han, når han kommer, der skal du finne miskunn. Det er frelse. Miskunn. Det er noe å sette fingeren på. Men jeg skal gi deg miskunn. Og så er det miskunn, så er det nåde til hjelp i rette tid. Noe av dette er det også som vi finner inne i tabernaklet. Når jødene kom hit, så kom de med sønderbrutt hjerte. Det kan være ting de hadde gjort. Det kunne være synd de hadde opplevd i sitt liv. Og så var de sønderbrutt. Og så går de hit med offerlammet sitt. Med turteduene sine. Med offeret sitt. Og så møter de denne fantastiske porten. Og så ser de, først de ser på porten, så ser de en eneste gang, åh, her er det ingen som stenger veien for meg. Her er ingen kirub. Her er det åpent, så kan jeg komme inn. Og så står prestene på innsiden og tar imot dem. Og så forbereder de offeret for dem. Og så legger de offeret på alteret. Og så er det en velbehagelig duft for Herren, og så får de syndenes forlatelse på grunn av et sønderbrutt hjerte. Akkurat det som skjer med oss når vi kom til Jesus også. Jeg ser for meg dette bildet, med dette tabernaklet liggende i ørken. Kanskje folket som bekymrer seg i sine telt, med dårlig samvittighet, hva skal jeg bære frem for Gud?
en oxe, en geit eller hva det enn skulle være. Har du noe å anbefale, Godbæk, i vår tid, i Norges tid? Hva eller hvilket offer skal vi bede fremfor Gud? Hva godtar Gud i dag? Gud har godtatt offer han. Så vi trenger ikke bære fram noen ting. Vi kan komme som vi er. Halleluja. Det er det som er så fenomenalt. For det at Gud har godtatt offeret som Jesus en gang, offret en gang for alle. Derfor kan han fullkommen frelse, hjelpe den som kommer til Gud ved ham. Så vi kan få lov til å bare komme som vi er. Vi trenger ikke be noen lange bønner engang. Vi kan bare få lov til å si, Gud, vær meg arme, synder, menneske og nådig. Og det er nok, for Gud ser ikke til det ytre. Han ser til hjertet. Du ser for deg, døperen Johannes, når han så Jesus komme, så sier han, se der er Guds lam som bærer verdens synd. Dagen etterpå så sier han så her, se der er Guds lam. Og vi vet jo at Jesus' disipler var gudsfryktige folk. De visste hvilken tung vei det var frem til rettferdighet efter loven. Mm. Så de måtte ha reagert noe helt spesielt når Johannes peker på Jesus og sier, se der er Guds lam. Det er klart det gikk vel som en rød tråd gjennom deres indre. Men jeg tror nok ikke de forstod det fullt ut. For det oppdager vi litt senere også at de forstod ikke fullt ut dette med Jesus og frelsen. At de visste at han var Messias. At han visste at han var Guds sønn. Men dette med at Jesus skulle gå til Golgata og dø, det tror jeg ikke de var så helt klar over før etter oppstandelsen. Da skjønte de egentlig hva Jesus har gjort for dem, for alvor. Du skjønner at sånn er det med oss også. Vi forstår ikke hva Jesus har gjort for oss med en gang. Vi forstår det litt etter litt. Men det kommer en dag, og jeg gleder meg til den dagen da Jesus kommer igjen for å hente oss. Da skal vi forstå det fullt ut. Det skal bli veldig velsignet da. Men i mellomtiden så får vi noe litt etter litt som forteller oss om det fantastiske frelsesverket som Gud forordnet gjennom Jesus. Og derfor så sier vel også Bibelen at gleden i Herren blir styrken vår. Og hva er styrken vår da? Det er at vi ser, jeg er frelst av nåde ved forløsningen i lammets blod. Vi ønsker jo ikke å gjøre dette noe særlig komplisert når vi snakker om tabernaklet. Men det er en tanke som slår meg veien til rettferdighet. For det er jo det vi trakter efter, å være rettferdig innenfor Gud. Å være der Gud ønsker at vi skal være. Hva er det vi får rettferdighet av? Er det våre egne gjerninger eller hva som helst annet? Hva kjøper vi rettferdigheten for? Vi kjøper den ikke for noen ting. Vi får den gratis. For rettferdighetten fra Gud, hvis du ser inn på her igjen, på dette bildet vårt, så ser vi rettferdighet fra Gud er allerede åpenbart. Den er allerede ferdig. Mm. Vi finner porten, vi finner brennofferaltet, vi finner tvettekaret, og så finner vi det inni her. I helt innerst så er det noe som heter forpaktens ark. Nådestolen. Det er der egentlig Gud møtte ypperste presten og gikk inn med blodet. Der inne er det forsoningens grunnlag legges. Og så går Gud, så når Gud skal møte oss, så går han innifra der, og så går han ut sånn. For Jesus kunne ikke begynne her ved brennofferalteret. Det var helt umulig, for der begynner vi. Men Jesus måtte begynne her inne. Han måtte begynne i rettferdighet. Det vil si, han måtte begynne å være rettferdig. Så han kunne gjøre den rettferdig. Og derfor måtte hele livet hans, vandringen hans, gjennom hele livet, i de 33 årene han levde på jorden, det måtte være så plettfri på alle mulige måter, at Gud kunne si, i ham har jeg gitt dere syndenes forlatelse. Fenomenalt. Når vi leser da evangeliene, så er jo det et innblikk i Guds vilje. Hvorledes vi kan lese om Guds kjærlighet og omtanke for menneskene, slik at de kan finne en vei frem til Gud. Og når vi nå har snakket om tabernaklet, så er jo også det et bilde, slik som det var for jødene, en vei frem til herligheten, der Gud bodde,
där du måste möta Gud. Ja, det är det som är så fantastiskt. Det är vägen fram till Gud. Och därför så kan vi få lov att begynna på denna, jag har kallat den för den vackre vägen som förer till paradis. Och den går igenom Jesus Kristus. Nästa gång ska vi tala om brännoffer och vad Gud har gjort för oss i försoningen. Tack för idag.